Da er det bass på noe Diggity. På plata så er det ikke mye bass, eller faktisk ingen bass, så vi må lage en. Nå skal jeg vise dere grunnmodellen, som er enkel for så vidt, for det er bare to plasser å holde fingrene. Og så kan jeg vise dere en kjapp måte å spille det litt mer spennende på, for dem som ønsker mer utfordring da. Og da er det altså andre bånd på den mørkeste strengen. Der foregår det meste. Så skal vi spille. Så går vi opp til sjette bånd på andre strengen, og så skal vi spille. Så. Det er det første. Du må huske på at du stopper, at du ikke klemmer den hele tiden. Det er i stoppen at rytmikken kommer. Så du kan stoppe den med hånda di, eller så kan du bare slippe den opp litt. Det finner du ut av. En måte å gjøre det litt spreket på, er å bruke de to fingrene her på høyre hånda til å spille med. Så tar du et lite ghost-slag, som det heter, før det dobbelslaget. Vi spiller altså. Men hva om du tar en ghost-slag, det vil si at du slår den uten at du har klemt ned på venstre hånda ennå. Så du får. Det går an. Etter hvert, hvis du fikser det, så kan jeg vise deg andre ting. Det er opp til oss til å bestemme hva vi spiller, men lær dere det første, og så tar vi det derfra. Legg på nye ting.